Ja, da står vi her med Jonny og Mai. Gikk turen, flyturen blir fint? Ja, det var greit. Ja. Nå litt har vi turbulens mot slutten. Det var turbulens, ja. Ja. Nå har vi tre kamper som har svingt veldig seg mot Finnsnes og sjokktap på Lyn, og så slo vi Ullern. Hva kommer det, disse svingningene av, tror du? Veldig vanskelig å si. Hvis vi tar seks siste kampene, så har vi hatt fem solide kamper, og så kom den Lyn-kampen. Den i seg selv, hvis vi har litt bedre tid, så kunne vi ha tatt argumentene til den. Men jeg tror at gutta på nå, at de svingningene blir... måtte lenge og lenge avstand holdt opp seg mellom det, og forhåpentligvis litt mer stabile prestasjoner, og jeg håper virkelig at gutta klare til å prestere en god kamp i dag. Så stemningen i troppen veldig bra? Ja, stemningen bra nå. Ja. Mm. Og at Stig Mathisen og Erik Sørtehallen har kommet inn i trenerteamet, hvilken betydning tror du det har? Det har helt sikkert stor betydning. Det to herremann med masse erfaring og kompetanse, så det bare positivt. Ja. Det tror jeg kommer gutta til gode. Noen synes vi så på forsvarsorganiseringen mot Ullern at det så litt Stig Mathisen ut. Stemmer det? Jeg vet, det sikkert, hvis han har klart å prege gutta allerede. Jeg synes, sånn som mot Stabæk for eksempel, så har vi en organiserer oss ganske godt lenge. Og så gjør vi et par feil, og de feilene får vi ikke... måtte uansett formasjon og sånn, så er det vanskelig å gjøre noe med det, men det ser bedre ut, det gjør det. En solid kamp mot Ullern, og hvis vi følger med en like solid kamp i dag, så tror jeg det blir tre poeng. Lykke til med kampen. Tusen takk. Takk.